Den 31. august 1927, en stille, solfylt sensommermorgen, brøt ut en større brann i Abbedi-gjengen gård noen hundre meter sørvest for Edvard Munchs eiendom Ekely. Abbedi-gjengen tilhører rekken av gamle akergårder som den gang lå i utkanten av Oslo, både øst og vest for byen, og eieren siden 1916, ingeniøren og industrilederen Sigurd Rønne residerte i hovedbygningen med sin familie. Rønne og Munch var som nære naboer godt bekjente. Ifølge tre forskjellige brannrapporter ble det umiddelbart etter brannutbruddet klokken 09.47 ringt til to nærliggende brannstasjoner i Vesteraker, og den tredje fikk beskjed fra hovedbrannvakten i Oslo. Biler og mannskap ankom brannstedet etter få minutter. Rapportene refererer litt forskjellig brannforløpet, men gir til sammen en god beskrivelse. Huset var ved brannvesenets ankomst i full brann, både i første og andre etasje, men flammeutviklingen var noe begrenset i bygningens søndre del. Stige ble reist på tre sider av bygningen, og et stort antall slanger rullet ut. En bensinkanne som sto på altanen i annen etasje eksploderte. Ilden ble imidlertid raskt slukket, og etter et par timer kunne man avslutte arbeidet. Bygget ble totalskadet innvendig. Samme dag kunne ettermiddagsutgaven av Aftenposten gi en fyldig rapport, i tillegg til et fotografi fra brannstedet og hendelsene. Etter å ha intervjuet hushjelpene, tror journalisten at kortslutning er årsak til brannen. Han skriver: «Mens pikene holdt på med arbeidet i røkeværelset, hvorunder der også ble benyttet en elektrisk støvsuger, hørtes der et sterkt smell, og et av gardinene sto plutselig i lys lue. Tapeterne tok også fyr, og hele værelset var i et øyeblikk fylt av røk. Ilden spredte seg med rasende fart over hele huset, hvor den fant utmerket næring i treverket.» Den da 64 år gamle Edvard Munch var trolig en av de første naboene som ankom brannstedet, etter å ha sett røykutviklingen eller hørt høylytte stemmer, skrik og sirener. Ifølge en senere slektning av Rønne hjalp Munch til ved ankomsten. Den riksdekkende avisen Dagbladet kunne dagen etter fortelle: «Det lykkedes beboerne samt tilhilende naboer å få reddet atskillig innbo. I det vakre høstvær hadde der samlet seg en mengde tilskuere, mest kvinner, barn og halvvoksen ungdom, som betraktet det spennende og uhyggelige skuespill og til dels var med i slukningsarbeidet.» I sin anekdotiske Munch-biografi fra 1945 forteller Rolf Stenersen: «En sommer ble det stor brann like vekelig. Munch kom flyende med lerret og malerskrin og ga seg til at male. Han hadde satt seg så nær at en av brannmennene ba ham flytte seg. Ser de ikke at jeg arbeider? Kan de ikke vente et øyeblikk med den slangen der?» Stenersens typisk joviale anekdote innebærer nok ikke riktighet. Eller ikke finnes det noen skisse eller tegning av hendelsen. Munch måtte nok delvis stole på sitt gode visuelle minne, og ser man nærmere på fotografiet av brannen som samme ettermiddag ble publisert i Aftenposten, finnes det i maleriet mange fellestrekk med fotografiet. Røykformasjonen er i formen ganske identisk, samt stigen til venstre for inngangen og skyggeleggingen i inngangspartiet. Ser man så nærmere på de ryggvendte tilskuerne i fotografiet, ser det ut til at Munch har brukt flere av figurene i sitt maleri, som kvinnen i klokkehatt i forgrunnen til høyre. Personen i forgrunnen i venstre hjørne er gjengitt i nøyaktig samme posisjon og avkutting i maleriet, samt den unge gutten med hendene i bukselommen, litt fram til venstre i fotografiet, kan også gjenfinnes i maleriet. Kanskje har Munch så vært på sted og malt huset og parken en dag etter brannen, på det store lerretet, lengre unna og med større perspektiv. Og han har flettet inn historien om hushjelpene som i maleriet forferdet løper bort fra det brennende huset etter uforskyldt å ha forårsaket brannen under rengjøringen. Abbedi-gjengen gård ble etter brannen restaurert av den kjente arkitekten Arnstein Arneberg, som i 1919 tegnet Munchs første muratelier på Ekely. Munch skal senere ha tilbudt ingeniøren å kjøpe bildet med bemerkningen: «Aldri har stedet vært så malerisk.» Men Rønne takket nei.